Gulvplan med enkeltsenger er blant bestsellerne innenfor varebiler konvertert til bobiler. Med Avanti E presenterer den tyske bobilprodusenten Lastrada nå sin andre modell i Avanti-serien med enkeltsenger. Med en total lengde på 6,36 meter har Avanti E nok plass til to langsgående senger. I motsetning til sin storebror Avanti EB er Avanti E bygget på den lavere Fiat Ducato med en høyde på kun 2,65 meter. Innvendig atskiller ikke Avanti E seg mye fra storebroren. Den største forskjellen er lagringsplassen over førerhussetene som kan klappes opp. Slik skapes større hoderom over førersetet og passasjersetet foran. Når bodelen er i bruk, kan forsetene dreies og danner en koselig sittegruppe sammen med sofaen. De fire sitteplassene er alle sikret med trepunktsbelter for kjøring. Sofaens vindusete har Isofix og toppteddefestepunkter for barnesete. Under sittegruppen finnes to praktiske gulvrom for sko eller annet utstyr. Kjøkkenbenken disponerer over en komfyr med to kokebluss og piezotenning og et solid gassgitter i støpejern. Koketoppen og den store oppvaskkommen er kombinert og laget i rustfritt stål og er derfor enkle å rengjøre. Den oppklappbare arbeidsflaten er meget praktisk. Så til høyre, plassert i en praktisk høyde, finnes et 80 liters absorberende kjøleskap med automatisk energivalg. Badet overfor åpnes med to plassbesparende svingdører. Toalett, vask og oppbevaringsskap sørger for den daglige pleien. Hånddusjen til vaskeservanten kan trekkes ut og festes til en dusjstang. Slik oppstår en ordentlig dusj med dusjforheng basert på et dusjkar med dobbelt avløp. To langsgående senger i hekken med lengder på 1,85 meter og 1,95 meter er montert på høyre og venstre side av bilen. Gangen i midten gir også tilgang til to romslige uttrekk under sengen, som har god plass til brettede klær. Klær til å henges opp har plass i skapet under sengen på passasjersiden. Bak de to hekkdørene finnes lagringsplassen i Avanti E. Den bakre delen av sengen kan klappes opp for å gi enda mer plass til bagasje. Avanti E er et slankt alternativ til den større EB. For kvalitetsbevisste kunder som setter pris på en lavere konstruksjonshøyde av bobilen sin, men som ikke vil gi avkall på komforten med to enkeltsenger.